Energibransjen har i mange år ønsket å bruke droner. KWS Technology er et av selskapene som har begynt å levere droner som tjeneste til energiselskapene. Da er vi hos KWS Technology på Tau. Det er kaldt, Mette. Du skal ut og fly. Ja. Som går ned i dag. Ja, det var fint. Ja, hva er det som gjør at du rigger maskinen nå? Nei, jeg skal ut og fly da. Hva er det du skal gjøre for noe? Vi skal godkjenne droner til å fly operativt. Ja, og dette er et av disse maskinerne som dere har brukt, Håkon, til linjeinspeksjon i vinter. Det er sant. Det var så vidt jeg fikk anledning til å komme hen til deg. Det har vært knapt med noen ledige minutter for dere de siste ukene. Dårlig vær i store deler av landet har gjort at dere har hatt mange timer i lufta. Ja, det er endelig en kraftbransje som er feil med å virkelig ta i bruk nytteverdien av droneteknologi. Og ser at det er et viktig verktøy i beredskapssituasjoner. Ja, du, og med deg i dag så har vi et nytt ansikt også fra KWS. Jimmy, jeg tror du må introdusere deg for nye seere. Heisann, jeg heter Jim Bostrøm. Jeg er ny CEO i KWS og begynte i januar. Så ivrig dronepilot som skal nå få lov til å jobbe med droner på full tid. Ja, spennende. Du er veldig glad da for å se at det har blitt noen timer i lufta gjennom vinteren på der. Ja, det kommer bevist gjennom mange oppdrag nå i nyere tid. At vi både på beredskap og innenfor inspeksjonen har mye å komme med. Mette, har du vært ute og flytt nå de siste ukene du, når linjer har vært nede og feilene har dukket opp i energisektoren? Ja, jeg har vært en del i Nordmarka i Oslo og flytt. Ja. Og flytt en del her. Hvordan har det vært? Det har vært kaldt, skikkelig surt og dårlig vær, men det har vært spennende. Men du er ikke bare dronepilot, du er også ingeniør. Fortell litt om bakgrunnen din og hvor lenge du har vært i dronebransjen da. Jeg er utdannet droneingeniør på UiT, på droneteknologi, og så startet jeg å jobbe i KWS nå når jeg var ferdig utdannet. Så jeg jobber og flygger dronene her siden sommer. Spennende. Ja, veldig. Veldig gøy å få prøve så store og spennende droner så fort etter utdanningen. Ja. Ja, det er ikke verst. Du og BG200 fra Nordic Unmanned, hvordan er den å fly på dette? Jo, det fungerer bra den. Ja. Du må fortelle meg litt, hvis du setter deg ned kanskje på kne, så kan du ta oss og vise litt hvordan den er rigget. Det er jo ikke alle som helt forstår hvordan man kan greie å gå fra en drone som vanligvis er det nok så mye mindre. Jeg ser han har både flere propeller og større batteripakker. Kan ikke du ta oss gjennom litt av det vi ser her? Ja, det er jo for at vi skal få mer løft, så vi kan ha med oss en større payload og bedre kamera. For å få bedre bilder av kraftlinjene, og kanskje også bedre detaljer av hva som er feilene. Payloaden er jo egenprodusert, og det er på en måte den som gjør jobben for oss. Da, av å ta bilder og følge linjen. Det kan jo være noen som sitter hjemme som ikke helt vet hva denne maskinen brukes til. Kan ikke du forklare litt hva om den er blitt spesialisert og optimalisert? Du sier payload, men i dette tilfellet, hva betyr det? Det er en payload med et kamera som tar bilde langs kraftlinjen og sitter seg inn på selve masten. Den kan også sitte inn langs linja, så du får tatt bilder langs hele linja. Sett om hvordan vegetasjonen og sånn er rundt, og følger med hele linjen, egentlig. Men alt dette styres ikke på nært hold. Hvor lang avstand kan du ha fra maskinen når du er ute og flyr? Det flyr vel sånn 16 kilometer på en masse. Så 80 kilometer unna, så får vi med oss hele linjen. Så det dekker ganske mye. Ja. Du, og batterikapasiteten og ser jeg her, det er store batterier. Hvor lang flyvetid har du på dette? Vi regner med ca. sånn 35 minutter på det. Men nå skal du ut og fly? Ja.
Hva holder du på med i dag? Hva er det noe testing som du gjør, eller? Ja, det testing. Den her akkurat fordi på refusjon, og så skal den ut og sjekke om den kan brukes operativt fremover. Nå har jeg flyttet mest av den, og den good to go, egentlig. Ja, så bra. Så skal jeg ta en siste flight og sjekke at alt er good. Ja, det høres bra ut, så da får vi følge med litt og se hvordan det går, da. Du, Kato, kan ikke du... Nei, Kato sier jeg. Nå blander jeg deg igjen, vet du. Jeg mener altså Håkon. Beklager, det navngreia var ikke noe. Skal ikke være stolt av den i dag, altså. Du, mens Mette gjør seg klar, hvis du snur deg rundt Håkon litt. Forklar meg litt egentlig denne her overgangen som vi har sett nå i det siste. Vi har sett at nyhetsbildet har vært preget av store utfall i strømsektoren. Linjer har vært nede. Samtidig så ser vi at helikopter er det mange har vært vant til... Og se i lufta på dette. Hvordan har egentlig overgangen vært for dronene til dette? Nei, altså det vi ser jo at dronene har et annet bruksområde enn helikopter. Dronene er jo ikke i stand til å fly langt innover fjellet hvis det er hundrevis av kilometer det snakker om på kort tid. Der dronene er egentlig sin spydspiss er på å finne konkrete feil, mindre feil, altså feil som er vanskeligere å oppdage og gir et databilde som man kan sende informasjon direkte tilbake til beredskapsledelsen. Så det gir en helt annen situasjonsforståelse enn det man får med å fly raskt over åstedet, eller situasjonen med et helikopter. Kan nesten kalle det et åsted, for mange så oppleves det jo nesten sånn når linjen faller ned og strømmen blir vekket. Du så jo i en av hendelsene vi var oppe i Agder nå. I januar så var det jo 3000 som var uten strøm. Det var ekstremt med is som hadde bygd seg opp på linjene. Det var masse ressurser involvert i feilsøking, og det handler om at dronene kan gjøre at nettselskapet har en bedre ressurseffektivitet på raskere send folket dit det trengs. Spennende. Nå hører jeg at jeg metter i gangen i konteineren her. Jeg får inn og se hvordan det går med henne, og så må dere når jeg kommer tilbake fortelle litt egentlig, hva slags sensorpakker som gjør at kvaliteten her blir bedre, sier mange, enn det man er vant til fra tradisjonell speilreflexbruk. Skal vi se hvordan det går med Mette her inne i hangaren her. Dette er jo hangarene som KVS bruker, og som har utstasjonert også blant annet i samarbeid hos Statsnett og andre, og så hos Agder Energi. Du, Mette, du må vise meg litt. Det ser ut som en kommandosentral, dette her. Hva er det vi ser på skjermene dine her? Ja, her er jo Ground Station 1, så det er her vi kontrollerer her mission herfra. Og det her er jo jeg planlegger å gjøre klart hvordan det skal bli. Så her er clouden til KVS, hvor vi planlegger missionene. Her har vi alle assetsene liggende sine, altså hvor masten ligger. Og da kan man bare merke hvordan masten vil ha, og så vil den utregne høyde og sånn ut fra det da, og hvor det skal fly igjen. Det høres jo så enkelt ut når du forklarer, men jeg regner ikke med at det er like enkelt, eller har vært like enkelt å komme dit der nå. Nei, det er mange som har jobbet med det lenge fordi kommunen, ja, som har gjort det mulig til å gjøre det så enkelt når de kommer og kan kontrollere sånn. Ja. Du, når du ser på sensorpakkene som brukes i dag, hva tenker du om resultatene som skapes? Jeg tror det skaper veldig mye muligheter. Det gjør at man kan ta mye bilder oftere, og at man får sånn sett hvordan det utvikles da. Masken, og at kraftlinjene kan holdes bedre ved likehold på. Så jeg synes det er bra, så bruker vi jo LIDAR og sånne som nå har gode målinger på da. Mm. Du, jeg ser det lades med siden av her, og samtidig så er kontrollerne her, men er dette helt ordinære droner som er satt opp, eller er dette spesialdroner for dette formålet? Jeg tenker på, er dette hyllevare som er produsert for det? Unnskyld, er det hyllevare, eller er dette ting som er produsert spesielt for dere? Selve dronen er jo fortsatt en hyllevare fra Nordic, men hele payloaden og alt andre systemet vi har satt opp er jo spesiallagt for våres mål. Ja,
Nettopp. Du, nå ser vi også at Håkon kommer her. Håkon, kan ikke du dra oss litt igjennom mens Mette driver og planlegger litt og forklare de som sitter hjemme nå og som i kraftbransjen som lurer litt egentlig på hvordan dette sånn i praksis foregår når dere kommer inn. Dra oss litt igjennom hvis dere får, la oss si, et oppdrag som knyttet til feilsøking og så videre. Det vi benytter vi benytter masterpunktinformasjon fra nettselskapene, planlegger våre flygninger basert på det, og leverer dataen direkte knyttet til masterpunkts-IDM. Men hva slags informasjon er det der får fra netteier før det kan gå ut? Er det slik at det der har alt av geodata om linjenettet de sitter på forhånd, eller kan dere fly da blindt ut? Vi er stand til å importere dataen på relativt kort tid. Og vi har jo ganske god erfaring på ulike former for GIS-data fra nettet. Og hente det inn i vårt system og være relativt raskt i stand til å utnytte det til å planlegge og gjennomføre flygninger. Så mates det inn i systemet, er det det som vi ser her som Mette har på venstre skjermen dette? Det er en del av outputen, men vi har jo et planleggingsverktøy vi har utviklet. Der pilotene våre har alt av nødvendige høydedatabaser eller hinderdatabaser. Vi bruker informasjon fra NVE med kartlag på nettet. Der har vi tilgang på kryssninger og har full kontroll på linjekryssninger. Vi bruker erfaring på vi har bygd opp for å vite hva som er høyeste eller forventet vegetasjonshøyde i området for å fly rett over. Ja, det er vel en fordel å ha mye kunnskap om dette, for det er jo ikke alltid at kart stemmer med terrenget. Nei, men nok erfaring så kommer man langt. Ja. Da er man levende. Du, og løsningen deres, er det egentlig skyløsningen som er det unike hos dere, eller er det kombinasjonen med droner som er det? Er det kombinasjonen av luftfartserfaringen og forståelsen til dem som opererer, kombinert med egentlig tette samarbeid med utviklingsorganisasjonen vår, som gjør at vi har laget verktøy som er spesialisert for å gjøre akkurat det som kraftbransjen er behov for. Da hører jeg at vi må ut igjen, tror jeg, for nå høres ut som Mette er ferdig med å starte opp. Er det tid for å løfte, eller er du fortsatt på test? Ja? Hvordan ser det ut? Nei, det ser bra ut, ja. Men du trenger 2 minutter for å feilsøke litt, skal jeg si, eller bare for å få en online etter batteribytte, så da kan man kanskje stå ut for å bli med og prate litt konsens og vær og sånn. Det hørtes ut som en god plan. Du, kan ikke du snakke litt om dette med bildekvaliteten og så videre? Du kommer jo fra en annen også industri som er vant til hva bildekvalitet betyr for noe her, Jimmy, men hvis du tenker på KVS og arbeidet dere har brukt for bildekvalitet, det vet jeg etter tidligere prate med dere at det er noe dere har brukt mye energi på. Ja, det er mye senere enn helikopter, så da har vi tid til å få installert og få sikte inn. Vi bruker jo høykvalitetskamera, men hastigheten er en vesentlig faktor. Vi flyr sent nok til å få stilt inn kamera med gimbalen vår. Gimbalen kan peke 360 grader og treffe rett på masto og ta de gode bildene som kunden vil ha. Så vi er veldig opptatt av å levere kvalitetsbilder som lar kunden zoome inn på det de vil se. Feil på mast eller om det er linjeinteressert eller vegetasjon. Så jeg mener det er en stor fordel med å bruke droner og med de sensorbankene som vi har. Det har vært mye diskutert fra kraftsektoren at man ønsker mest mulig informasjon eller mest mulig riktig informasjon på en og samme flytur. Hvis du ser på hva som er sånn sett dagens optimale fortrinn for droner, hva er det av sensorpakker som er mest aktuelt å bruke på en flytur for å slippe å måtte fly flere ganger over samme linje? I
ideelt så ser det jo ja takk alt sammen. Her I dag så flyr jo med den sensorpakken som du ser her, så som først og fremst for linjebefaring og rastebilder, toppkontroll. Og så det jo etterspørsel etter LIDAR og ortofoto. Her I dag så tar vi LIDAR og ortofoto I samme sensorpakke. Men vi skal ikke så langt inn I fremtiden før vi gjør alt dette her I en go. Det vil si med høyspekk, kamera og LIDAR og orto I samme sensorpakke. Så hvis du skulle trekke frem sånn noe enkeltstående hvor droner utkonkurrerer helikopter, hvor nisjen? Det farten og kvaliteten på bildene, eller det andre fordeler du tenker? Nei, miljø en viktig ting. Altså både I forhold til den grønne bølgen og dette med minimera og egentlig eliminera CO2-utslipp. Dette jo hele elektriske løsninger som har null I utslipp. Og så det jo også støy og forurensing til dyr og når vi ute og flyr inspeksjoner. Vi har jo ganske mange elgbilder nå, der vi flyr over linjer og det ville dyr som slapper av og ikke blir forstyrret av oss. Så det miljøaspektet jo en stor fordel I sammenlignet med et svært bråket helikopter. Og så det jo den der med hastigheten, at man flyr med den rette hastigheten, vi får tatt de rette bildene. Altså, vi flyr ca. 36 kilometer I timen når vi flyr, og da får vi god nok tid til å ta de gode bildene. Det jo en utfordring I forhold til helikopter, som ideelt sett må man fly en del fortere I forhold til fuelforbruk og den type ting. Men så har man jo diskutert og sett at det droner I flere miljøer, og spesielt på anbudssider som vi har snakket om før, blir også ofte sammenlignet og målt også til en viss grad på pris. Ser dere en endring på dette bildet, hvor også at innkjøpsrutinene og kanskje også innholdet på det blir endret, hvor også pris ikke blir vektlagt like mye som før? Ja, ser jo tendensen det blant noen av kundene våre. Og vi ønsker jo mer at den skal gå I en kvalitetsdreven retning. At det skal ikke være nødvendig å fly en masse linjebefaring, så skal du ha litt toppkontroll. Vi ønsker jo at hver gang vi ute flyr, så gir vi gode data på tilstanden til mastene, på enkelt mast. Vi gir god informasjon om linjetraséen og vegetasjon. Så den der kvalitetsdrevne inspeksjonsarbeidet, det ønsker vi nå egentlig at hele bransjen kommer mer over I det sporet der, for ja. Det har vi mye å bidra med. Men vi er avhengig av at dem vi kan gjøre forskjell for datadrevne kunder. Så hvis kundene, altså enkeltkunder som egentlig bare opptatt av å oppfylle minimumskriteriet I forskriften, og ikke egentlig har en interesse av å bli mer datadrevne og hente bedre kvalitet, så det vanskelig å konkurrere. Men der kunden drevet av bedre beslutningsgrunnlag og har behov for bedre data, så data levert fra droner vel så god om ikke bedre enn det som I dag leveres av helikopter. Ja, og så har vel mange også sagt at med en overkapasitet I helikopterbransjen, så har jo også kanskje dronebransjen startet litt på minussiden av startstreken, at helikoptertjenester har I utgangspunktet vært priset lavt I utgangspunktet. Ja, det nok et relativt tøft marked akkurat nå. Mange som skal fylle timene sine, både for piloter og maskiner. Men vi fortsatt tilbake til det med at det om å få mest mulig data, mest mulig kvalitetsdata ut av hver eneste inspeksjon. Og det som bare fly fort med helikopter for å dra linjebefaring, det verdien oppmålt mot den type data som man kan få til med droner, det mener jeg at vi gjør mye, mye mer verdi I forhold til det med fornuftig styring av vedlikehold. Men hvis vi fortsetter på det med data, tenker at Mette har vært ute på flightene sine, eller dere har gjennomført nå en linjeinspeksjon, været har vært dårlig, og der sitter igjen med
med høykvalitetsbilder, feilene er funnet. Hvordan foregår selve analysebiten, og hvordan egentlig får man ut gevinsten av bildene? Hva skjer egentlig fra det tatt i droner hos dere? Ja, og så lastes jo bildet opp via telemetet direkte til kunden. Så i det bildet er tatt, så går det et par sekunder, så har kundens ressurser, kundens inspektører, tilgang på data. Det er ikke vi som har behovet for data, det er kundens folk som har behovet for å få og ta beslutninger basert på den data vi leverer. Og da sender dere det bare opp via vanlig 4G eller håndløs 5G etter hvert? Stemmer. Ja. Hva gjør det i de tilfellene hvor ikke det er mobildekning da? Vi flyr jo på ulike grader av dekning, og vi sender over data så fort det er dekning. Ja. Og dekninga rundt omkring, når man flyr litt høyere over linja, så er det ekstremt god dekning. Ja. Det er vesentlig forskjell på når man kommer 40-50 meter opp i terrenget kontra bakkenivå. Men løsningen deres, er det basert på at dere sender et fullskala bilde, eller sender dere sånn sett egentlig bare den delen av feilen som er vesentlig, altså den vesentlige delen av dataen som har verdi? Vi sender den verdifulle dataen som vi har hentet, altså hele bildene til kunden. Men litt av kunsten er det vi gjør, å kun ta bilder av masterpunkten. Det som ofte har skjedd, altså i andre settinger så har man jo fått dumpa ekstreme mengder data. Ja. Men måten vi gjør det på, så har man data som er av riktig mengde på riktig masterpunkt. Ja, for det er jo ingen hemmelighet. Man har jo blitt møtt i droneindustrien med at vi trenger ikke 2 GB med dronedata fra en toppinspeksjon. Det har ikke noe verdi for oss hvis ikke dataen vi får er det sentrale. Nei, det er det som egentlig har vært litt av utviklingen i bransjen. At man har gått fra en SD-kort med her er dataen din, til at man egentlig nå får her er masta di, og her er bildene dine ja. På din masta. Som er en vesentlig annen måte å gjøre det på. Nå ser det ut som Mette gir oss et eller annet signal. Mette, står vi i veien for deg? Vi skal ikke forsinke deg. Det er artig å få sett denne flyen etter hvert. Du, hvordan værvindu kan du fly med denne maskinen her, Mette? Det er jo ofte sånn 15 meter per sekund i vind, og litt regn. Prøver å ikke ha for mye regn, men det kjører det ganske godt. Han ble kjørt ganske godt i Honda Park. På Østlandet, han kjørt med snø og flutt. Ja. Det var rett og slett sludd på linsa som stoppet datainnsamlingen når vi fløy for elvia på Østlandet, og ikke droner i seg selv som hadde utfordringene. Ja, da ser jeg for de fine skyggene med også her, og de som sitter hjemme og ser på dronenytt i dag, de lurer sikkert på hvorfor jeg gjør det, men det er rett og slett inngangen til det neste jeg skal snakke om, for du belyser et av de spørsmålene som jeg som gammel fotograf ikke har greid å slutte å irritere meg over. Men du nevner dugg på linsa, sludd på linsa, og det er jo et problem som vi ser at mange av leverandørene har slitt med også. Man greier altså ikke å få en optikk som har med coating eller hva det måtte være, som gjør at man slipper unna dette problemet. Altså. Man fikser droner som er IP-rater med en sensor. Litt av utfordringen er at det er en ung og umoden, eller ikke umoden, det var feil, men det er en ung bransje, ja. Der vi er opptatt av å løse de mest nærleggende problemene først. Så de problemene blir løst etter hvert. Jeg tror nok det. Men det er ikke mange år siden jeg var hos en produsent, og de med stolthet viste 30 ganger og 60 ganger digital zoom på linsa, som de skulle vise frem, og bildene var uskarpe som heia. Og så ba vi om å få se en av filene, og så at lukketiden var et 15-del sekund i skumring, og de hadde ikke engang kastet et blikk inn på den tekniske innstillingen på bildene, og hadde ikke dermed oppdaget heller kanskje hvorfor egentlig bildene de sine var uskarpe på det. Har det vært viktig for dere å få jobbe med denne kvaliteten på bildene for å også overvise kundene til at kvaliteten på det de leverer er bedre enn alternativene? Det er der vi har lagt ned mye av innsatsen på fokus i bildene og konsistent leveranse av data. At man alltid leverer bilder som er av den kvaliteten som gjør at man klarer å oppdage de feilene man leter etter. Det er jo en viktig del av vår softwareavdeling, går jo på dette med bildefangst og bildeprosessering, så det er en del av kompetanse
området vårt. Du, og da er du inne på egentlig noe viktig også, det er jo dette med bildeprosessering. Kunstig intelligens, bildegjenkjenning, det å identifisere feilene. Hvor tenker du at status er? Hvor langt er vi kommet? Hvor langt er dere kommet? Og hva er veien videre? Skal du opp, Mette? Ja, du får bare si hvor vi skal stå, så kan vi prate mens du flyr, du. Nå skal begge 200 opp, Mette bak stikkerne. Artig å se også at droningeniørene fra UiT kommer raskt ut i jobb. Det er viktig for industrien, vil mange si. Mette, du må forklare meg. Nå er droner ute og flyr. Hva er det du skal gjøre? Ja, nå er den ute og flyr, og så skal han ta bilde av rødlinja som går langs her. Så følger vi med der på FPV-kamera og ser at alt er riktig med høyde. Og til venstre så ser jeg pilen, han indikerer også en høyde. Er det hvor høyt over punktet han skal fly, eller? Ja, det går høyt over bakken den er. Er det 85 meter på det neste punktet? Ja, av meg selv, ja. Hvordan er disse punktene satt inn? Punktene er lagt inn fra alle mastene, er på en måte markert, og så lager den en rute der utifra det. Og så har den tatt på en måte 20 meter over hver linje. Så det er sikkerhetsavstanden den bruker? Jeg ser at det beveger seg litt kamera. Det er det FPV-kameraet du har foran der oppe? Ja, det er FPV-kameraet. Ja. Den setter på peilene, så den rester litt når den henger under dronen. Så det betyr ikke at dronen rester så mye. Men det er primært for din del at du skal kunne følge med, er det så? Ja, det er for å se at det ikke er noe sikkerhetssusler, eller at jeg har kontroll på at dronen flyger fint da. Men hvordan posisjonerer og hvordan finner denne dronen punktene som man skal ta bilde av da? Det er lagt inn GPS-punkt på all masken, så den sikter seg inn på GPS-punktet og tar bildet ut fra det. Så følger den da misjene sånn som det er lagt inn. Og da flyr du Beyond Visual Line of Sight, altså ut forbi synsrekkevidde. Ja. Ja, og her sitter du altså inne i en trygg, varm container på tau. Ute er det en del minusgrader og blåser. Jeg ser du kan følge med også på vinden her oppe. Hvordan ser det ut her ute? Nei, nå er det ganske fint. Det er litt vind, ja. Det er noe gøst, men den tøler det veldig fint, Trona. Så det flyr fint uten det. Og hvordan blir sikkerheten ivaretatt på en operasjon sånn som dette her når du flyr Belos? Det blir godt ivaretatt, i hvert fall på her. Så er vi har jo notam og har kontroll rundt. Og her er et kjent område der det blir operert, og vi har bedt om tillatelse. Så det er ganske sikkert der, og jeg har god kontroll om det kommer noe inn. Ja. Men er dette en linje som det er spenning på, eller er dette en linje som brukes for testing? Det er spenning på, ja. Men akkurat her er testing på. Ja. Som bruker fast til det. Og etter du er ferdig nå, så skal den ut i felt igjen? Ja, den er klar for operativt bruk nå når den lander her.
Safe to Fly, en app for alle brukere av droner. Tjenesten er alltid oppdatert og enkel å bruke, slik at du finner all informasjon du trenger på ett sted. Fly sikkert. Alltid.